Ja, en affär gott kväll då sommål. Och hjärtaliga välkommen till detta möte i kväll Argjum. Och Øssur Kjølbro välkommen att i kväll. Och till tikkon ur Klaksvík eisne, KFUM&K-kórið. Hjärtaliga välkommen med till oss här. Deiligt att det kommer att synga för oss. Som det blir sagt som alla vikna så har vi huvudivskrifterna Hevur Jesus nakran týdning. Og i kvöld det så, nu talan om synd og frelsu det nokka, avoldað. Og da jeg satt og hugsa om dette heite, så var jeg hugsa om det her, at nu har vi Missiónsvika atter, og vi har jo Missiónsvika av kvøyen og ære rundt i okkara landet, her og vi sitter flere kvölder og sammen om Guds år. Og jo ofte hovedtidgen akkurat disse her tankene om at vi atter og atter saunast om dette Guds året. At vi hver sunnet så gudstjeneste, og vi kommer sammen til møter og annet. Og Missiónsviknar og alt annet, og eisne flere steder det jo bibeltøymer og andre år som folk savner sammen om. Og ja, nå ikke akkurat den store rokkenlæreren, men ja, så jeg får ikke sette noe tøl akkurat, men hvis vi reglelig kommer til Guds år, sånn det og det vikene, så blir det nekve tøymer sammen som var. Og da skulle man tro at vi visste alt som å vite. Om Gud, om hans år, om Jesus og alt. Alt det som vi leser om Bibelen. Og så det her, som jeg ofte bare kan undres av og samståndes gledes om, at hvor blir vi så vi? Hvor blir vi å komme? Hva det som gjør at vi sånn det at sånn det Missiónsvika og Missiónsvika saunast. Og i her som samkommer husen, og i akkurat kyrkjen og ærestans. At høyre om god. Det nøye ut av her kyrkjommet? Vi tar på Bibelna. Vi kommer å lese henne hvis vi vil høre mer. Vi skal ikke gjenge skola, eller tar vi för skola som börjar så gänga vi till skola och i något år vi får ganska vi är minus utveckling och framväges vi är åter till vi är utveckling men så är det en leo så har vi lärt allt som är att lära om det ett läsas när kyrka hur blir vi så vi allt livet att komma till ett år så det må vara ett eller annat som driver oss omkring ja. Jeg råkner vi at de fleste av dere vet at det jo selv god. Det god og Guds ande som drever dere, eller som kallar dere inn under sitt år. Og til det som så underfullt vi i Guds barna løvnen, til det vi alle tøyene få noe nytt, noe mer. Guds år livende og måttmykje. Og vi leser eisne at Guds år en likt for akkurat foten og et ljøs akkurat gøt. Og han sier eisne at år mot og i fer av min og munne skal ikke vende tømt at. Det vil si at vi søker herren så får vi akkurat antall i føye. Og hun jo, hva den eneste det? En så breie for akkurat kropp. Som oljen for at bilen skal køyre. Hette okkara føye, og han har vi tørva. Vi jo sauna mest sånne det men heima, tjakken sjálv, i løgnekammeren, her får vi deisen okkara antall i føye. Vi saunas her for at styrke kan annan. Vi deiler et året vi kan annan. Og vi ber å ta fram som god til å lagt okkene ber fram. Og vånande, så færer vi det ut av drygene. Full
uppfyllt. Uppfyllt av lovprisan og undran til hans herre, og til lyfte som han er givet oss. Vi får nå ikke med i kvønte. Så vi vågnet her, at vi eisen kvöld, for ut av tryene, ryk, og få okkara dagliga kost fra herren. Lad dere legge løtene i hans herre henter. Gå Jesus, takk for jeg vidt atre kvöld, finn om overleggene sauna som tog et år. Takk for jeg hendet nødja dagen tog av okken. Takk for det som du har skapet til okken, alt dette underfodla. Takk at okkara år, at tog et år har frukt affæra i okkara landet. Og vi ber deg om at det er framhaldande må få løyve at spretta okkara middelen. Vi ber deg om at du, vi tog den heilige anda, må fylla okkon i kvöld, fylla hetta hus, og kvann einsagan inn her, kvann einsagan som lustar og høyrer. Vi tog noen dyrer per år. Vi tog til Øssure, så tog vi hans herre li og tala tog til noen hans herre munn. Og gjør vakna et åpe sinne. Amen. Ja. En for velkommen et sommål, og velkommen eisne, tid som hitja vi, gjør noen sjånavstrasene ektos. Vi får nå at lova kåren og framhjert av syndja.
God kvöld, og takk for velkomna til kvöld. Og takk for enda et spennende og avbjørende evne. Hevur Jesus nakran týdning, nu talan synd og frelsu avoldað. Således spurningen til min åravare kvöld. Hevur Jesus nakran týdning, nu talan synd og frelsu avoldað. Og er vi for å vågjøre, så skal vi enda for be sammen. Gå Jesus, takk for at du en livande verløyde, og at du vil ha vi kvann anstekene åkken å gjøre. At du en veriligere frelsare for veriligere syndere. Vi ber deg om at du gå i heilig ante mås gjøre okkara støv og okkara lov alvarsamt for åkken kvöld, og nage tøyen og frelse og ståra for åkken Jesus. At vi kunne finna fri vid te, gav og god, og jeg elsker jeg sine tøynen. Og signa seg løtene for jokkene tøynen navnet. Amen. Hevur Jesus nakran týdning, nu talan synd og frelsu avoldað. Det var så, talan synd og frelsu var avoldað, så hevur Jesus ongan týdning. Tøyt han sjálfur skulle sia kvoi han var kommen inn i hendan heim, gjørte han grøtt, han kom just fyrir at frelsa fra synd. Og til vi at dodja ein vannvirislian, rævelian deia krossenon fyrir okkom, syndarar. Og så må vike, så må han deia krossenon, og han ender tåg fyrir lærersvøynen sønnen at det var det han skulle. Sier han vittar, hva skal jeg sia, fægir bjarga mer fra hesson tøyma, nøy til tess jeg kommen at hesson tøyma. Det var malet til honom. Talan synd og frelsu avoldað, hei Jesus ongan verilian týdning. Han sa løying og deie var møynesleis fullkomlige. Hevast han sjálfurleit enda at det var allneiut. Jo, Jesus sier nekv vis år, gjør det nekvar gauar gjerir. Han sier at tjenasta mittlen falskju i fløyri år var mest av gauan åren og gjerun, men sjálfur vusti han atlatina fram av krossen. Det var tøye kom. Han sier at tjenasta pøyga i fram imot tøy degi, han skulle leta sitt loiv fire heimsens synder. Og rus oppater og sikra deia, synd og djevle fire okkom. Så det var okkara sier, som vi ikke mekna av sjálva. Og tog nøyta alle evangelistene en stauran parst fra evangelien søgnen til løyingarsøvna og opprørsna. Vi kunne si at alt søvan fram til løyingarsøvna i grunnene bare en lengre inngengur til det som Jesus og Nazaret løyv hans herra verilige snues om. Så sier vi at talan synd og frelsu avoldað, gjør vi til grunnene gjølde bror Jesus og hans løying. Vi sier vi han til røndig å spela hetja Jesus, men det var ikke nøyut. Talan synd og frelse var avoldað, høyde Jesu år, og i det ikke være annet enn uiblåster til okkara gjerande sted, vi leggja ui. Hatt vi vis år fra så mange øron, edla gajolpakken. Vi menneske fyrst og fremst hadde tørv av vysen åren, hei god helder sendt okkon ein vysmann, eller kanskje en bok. Vi fyrst og fremst tørv av forståelse eller okka, hei han kanskje sendt okkon en terapeut. Okkon kanskje tørv av å kjenne at onker tja okkon, hei han kanskje sendt okkon en angel. Men god sendte okkon en frelsare. Tøy tevar te okkon tørvar, sambart gode sjálvum. En frelsare som kan løysa okkon fra okkara størsta trobeleika, som synden. Då det heita loiv av, ongin annar som kan teka ui hånd okkara, og bere okkon iver deg og grøv, og gjøknon døm til Guds dord. Vi løser oppenberingen, predikaren 3:11 i Jørskvalde, og vi skulle teka til oppater. Alt hever han, altså god, gjørst lealit til søyna tøy. Øysene evna hever han lagt og gjørst og tørra.
men til så at menneskene ikke for å skilja til versk som Gud gjør fra opphavet og til enda. Menneska hever allar tøyer strust vi Gud. Han her? Hvordan han? Og hvordan får jeg fri ved min skapare? Menneska hever allar tøyer gjørst her sannrønt. Her okkurs gale. Det okkurs gale i sin heime. Han ikke som han øyra vera. Og det okkurs gale i mittlen okkun menneska. Og det okkurs gale i mittlen med og skaparen. Og prædikaren sier at det tog at Gud har lagt nir ui menneska. Her neka møyre enn til vi kunne suttja og høyre og føla vi okkara likamlige sansun. At vi menneske øysen standa i forhold til evnløykan. Men prædikaren sier samstundes at dette et forhold mest av trobeløykan. Til menneskene ikke for å skilja god, dår ikke finna god, megnar ikke at gjøre satt vi god. Og tog over menneskene og i ødlun heimsens fjelltatt av mentanen, rundt at gjøre seg ritualer så hon kan få satt og fri vi god. Og vi kunne østene teka at roja til det som Augustin sier i sønnen Jottanon, Augustin som hei løyta nekva ærastene, han fann fri og i kristne trunne, til å skapa okkon til tøyn og herre, og hjärsta okkara auråligt inntil ta finner kvile og i tær. Det var hansara egna sannrønt. Hette vittnesbyrður at talan synd og frelsu jo ikke avoldað. Men tvers imot hetta reka nekrar djupar strongir og i menneskeløyven som mange mennesker har sanna. Øystene mange mennesker som ikke hilde at de var religiøs. Nå til mennesker røyner sant for seg selv at talan synd og frelsu avoldað. Jo, trygg kanskje i leie, men så må henda trygg snikkast om å jævlig virer. Til menneskelivet røykelig fullt av byron som det måtte ikke være nøyut at lagt hessa talene synd og frelse han av. Og tog røyna nekvar kyrkjer og prester og predikomenn nu av døvene tidlige bådskapen. Ikke bare tidlige malnorskene så nå til mennesker skilja bådskapen, men også tidlige sjølvan bådskapen, så god ikke så farlig langer. Og i stedet for at boa god som kærløyke, vil det boa kærløykan som vi gjør til god. Kærløykan vel å merke såla som vi og i okkara kjenslun, ikke okkon, huksa okkon kærløykan. At største kærløyke hesen heimer vil se, drøyv Jesus til å gjeva sitt egna liv for at frelsa meg og te fra avløyingen av okkara synd, til spekelig at vi bor nå. Og at soner hansara som kærløyke, samstundet sier at han sannløyken, ikke ein sannløyke av mongon, til å være takt borster. Til å må kjenne seg stolta. Men God ikke ofarlig, spør jeg vidt Bibelen og spør jeg vidt Jesus. Men vi drøyner at temja han, gjør han ofarlig han, avvåpna han, og gjøre han til en honalian måttleisan Abba, som så heller ikke megnar hjelp okkon, ta stender til okkon. Men Jesus fyrst og fremst sender av okkara frelsare, frelsa okkon fra synd. Manadagen stod henta ser og avverda kronikk og i Kristelig Dagblad. Søren Søberg Poulsen som studentaskolelærere og ateister sier «Gjev mer kristne syndene atter». Som ateister teker han ikke under vi kristne trunne, og han hever haft av fætan at det valsikna vera fruer fra hoksanen synd. Til hon spilte menneskans naturlige møveløyger at utfalta seg. Av røyton. Men hessa fætan hever han ikke langer. Han teker framvis ikke under i atrunainon, men han øvundar tar man kristno, tar av rådfest og tilvitan synd.
Han får så lengst med påstand at største misteren vi nutjer menneskene ikke at vi da mistrunna av Guds kærlighet og nøye, men at synden ikke langt over hiltene ved en verlag i gjerandestenen. Og så grøyer det ateister fra hva de mener vi og hvor han er brøtt hoksan. Som lærere opplever han nemlig at det er avløyngar, at nutjer samfunnet hever tvart bostur alla fætan av synd. Alt flere nutjer mennesker halda at hver anstakere fører fyrir at noa hverjon idealistiske male han eller hon så setter seg fyrir, bare at det hever ratta hokboren og avrikar som det øyer. Det fullkomna male kan røkkast i Jesu løyve og bare det aller besta er noe godt. Opplever Jesu studentaskolalæreren er hokboren mittel de unge. Men ta så en nærmengur opplever til etnast ikkje, og en prøvtøka misetnast, og en utbyggvingar løyma sleppast, eller karakteren bare er nast best, så verer nærmengren sarbærer ønsamur, til han kan nu bare takka seg sjálv om fire, at det ikke gikk som det åtte. At det ikke stande mat vi tar i donaligaste, vekraste og best omtøkte. Milaner, lysingarnar, Facebook, sier alt det samme, til kanst om du bare teker det samme. Det er ofullkomna vir hildi að vera en menneskelig feiler som onkur må avbyrdas fire. Hette er størsta, byra og en vannlokka fyrir nutida samfelagi, og øyer au i var så en part av skildene fyrir at strongt, engest og depresjon er våren falkasjukur, sier hessen ateister. Og han sier vujare, min forbannelse er at jeg er født syndfri i motsetning til generasjonene før meg. Det er først nå, langt inn i voksenlivet, at jeg med meg tøvende skritt begynner å komme overens med det faktum at jeg av natur eller av skepten er uløsligt forbundet med det ufullesgørende. Røntene og i verlige løyvene lærer hendan mann at somme ting mekne i helt anfall ikke. Og han kristne hinveien, sier han, hever en av fætan av at synden er en parster av menneskeløyvene som ikke øyre være her, men er her. Og at synden i grunden hever efst og abyrd av at hetta løyve ikke er som det øyre være. Og tog hever den kristne nekk møyra er standa i møte vi, sier hessen ateister. Vi øren åren, hevast han ikke teker under vi tog bibelska godenon, kan vi sia, opplever han at bibelska talan om syndena er nekk narre verløyganon, enn at sia at öll tala om synd er avoldað. Og i grundene hever talan om synd og frelsu alltid veri avoldað. Tøy naturliga menneska vil ikke vite av hese tala. Motstøvan mot Jesus fra fariseernon snues i øysne stauran mån om at Jesus vil frelsa, seta i frelse, satt frelse fra syndene som tid er træler under. Frelse hadde fariseeren ikke tørv av, kanskje synder av firegjeving av og ta og imot ekna ikke strekte til, men så ikke møyra. Kjenner vi dette 18 av døven? Og Kirkegård sier langt, og i 1848, og jeg skal dreie halvt stått sammen om, ansa etter til at det først inn i Herrens hus. Du heldig til at du er større trobeløykar og hesson gjerraløyve som så først og en opp at det er nekst større trobeløykar at det kommer inn i Guds hus. Du her vil tale om en vanta som heimeren ikke kjenner om syndena. Og i Guds hus vil du gjørter til syndara for gode. Her vil tale om en ræveløykar som alle ræveløykar her i heime best det småloder at det møte er vi til å krossfest god. Men det vil tale til oppbyttingar, sier Kirkegård, tog det frelsa for syndarar, ikke for det som enkra. Det ikke nutøyer framstig som har gjort talen om synd og frelse og avoldað. Det tvarsur mot det gamla søvan om syndafallet. Jeg vet mennesker har gjort og støvet gjør opprørste med det gode. Men ikke vil jeg virkjenne at så Mennesker skapt av gode, men jeg vil ikke vite av sånne skapere. Jeg vil ikke godtaka at God sier okkon hvordan vi skulle leva. Og tog trobløyge med synden ikke bæra jeg vet av gjørst negra skøyva gjerer, men jeg vet alls ikke vilja god. Vi i grunden født vi ikke noen med det gode. Det lever som en herre dømer at fettla iver mannaatna. Men hugsa de om
Tui fettlet det okkon så latt, at hugsa, sia og gjera te som vi innast inne vita er skøft. Tui fettlet det okkon så latt, at sia okkur ringt tann som ikkje er til stegar. Tui det så kjøtt at oppbyggja futjendamenter ui okkara hoa, av tøymon okkon ikkje damar. Tui så frøstande at tek et synder meira enn vi hava ratt til. Her og her, arbeidsplassen, skatte, øron. Tui så frøstande at hitje at ærare kvinne. Tui fettel at okkon så lagt at øvunda, ta en annar øyer øyt er ikkje øye. Edlas vera skea frau, ta innan øvine gongst ytla. Tui fettel det så tungt at djeva bortsir av okkara ekna selja pengun, og tui så lagt at søkja tryggleika ui pengun, som sambart Nýggja testamentet er avgod av dorskan. Og tui fettel det okkon lattare er setta 2 tøymar av til ein gauan film, ein gauan fotballstist, eller anna underhald enn halvan tøyma til Guds år og bøn. Kanska hendan mynden så anfalt hon sier en djupan sannleika okkon menneske. Öll vil hava brøytingar. Ty öll asana bæg jo i sånn ekna løyve og i heimenon at så mengt åtti at veri ørvuse. Men jeg vil ikkje brøytast. Til hine som skulle brøytast. Eller skipanen når skulle brøytast. Ja, alt det som ikke fai gjørst vi. Innast inne vita mong betre enn til latast. Og hevast vid halta, som vi var inne i gjørskvaldi, at vysindene heva sant for dere at god ikkje til, hevast vid halta til. Og vid halta at salarfrøyene heva sant for dere at synd og nage er bare avoldað løyvder fra noen kuante, godeligen oppvakstre. Så løyta menneske framvis etter frie, og færre alt å gjøre det. Og Augustin sier, til finner han ikke for en det kvile og gode, og i jøgnen Jesus Kristus. Talan om synd og frelsu er ikke avoldað. Okkon tarvar frelsu fra synd og en frelsara. Bibelen og Jesus snurrer seg ikke øynens at synder av, men talar i halserøkt, men om et søvlet bjargingar attack. Til det her Bibelen forteller. Til antalliga tala tørva vid just det samme. Antalliga tala tørva vid just det samme som en rastløsligen fløyta folka familie og gjennom iverfyllt og søkkande fleka mer av noen. Antalliga tala. Ikke noen velfløkt år som kunne hotek og djeva uiblåster, men bjarging fra nei. Just det som frelsa er. Og kan Jesus ikke gjøre oss just det, kun vi fri med å blæka bostur alla kristne trygg. Hvordan var det Augustin sier, til vi vil skapa oss til tøyn og herre, og hjärsta okkara er aurævligt inntil det finner kvile ut her. Men jeg tror vi er født, vi er ikke noe med det gode, da vil vi ikke finne god. Og tog kan Paulus samstånds i Rømmerbrevnen sia at han i rønt og veri ånden som søker god. Tog hevast vi vite at okkur gale er vi vilst, vi vite ikke hva vi skulle løyte etter, og enn minne hver vi skulle løyte. Som prætikerne sier, vi er ikke for å skilja god. Det krever nemlig Kristus at skilja god. Johannes skriver i inngengen til sitt evangelie at ånden er nærkende seg god, men Guds øynborne soner Jesus hever kunngjørst god. Og i danske tøyingene stender at han øynborne er våren Guds tolker. Våren Guds tolker. Vi skiljer ikke god til malan talar, men Jesus ur Nazaret er Guds tolker okkara middelen, så er det jo i jøgnen Jesus kunne skilja god. Ikke så vi skilja god til fullnar, til han er så endelig nek større, og hagre, og djupre, og vujare enn okkara vid. Men til så vi kunne skilja til han veler å si okkom om seg sjálvan. Nå mykje at jeg og to kunne være, ja, frelst fra okkara synd. Jesus er en verilig frelsare for verilige syndere. Og han er den øynast.
Jesus bjargar okkon fra okkara størsta trobeløyka, som allir trobeløykar fana atter møte. Vi nevna tvei bibeløren rett sett. Og i Apostlasøvne 13 leser vi om ta Paulus prætika i jødiske synagogene i Antiokia. Og Paulus talar ved stauren avgrytning om Jesus som god røst opp fra deion, som et prekv om at han frelsaren fra gode. Og Paulus gjør hesa nierstøve. Ta vere tøy tikkun vitelet brøver munner, at ui honon, altså Jesus, synda fyrirgjeving, boa tikkun, og fra öllum tøy, som det ikkje kunde være rattvistgjørder fra vi Mauselau, verir kvart han som tror rattvistgjørder ui honon. Men omgastane årar Paulus seg så størst om Jesu frelseversk som i 17. Korintbrev 5:21. Han som ikkje visste om synd, gjørde han til synd okkara vekna, for at vi skulle være Guds rattvise og i honom. Jesus visste ikkje om synd. Ungen kunde si han sekan og nekrare synd, misgjer. Han røkte ut, ikkje til sånne viner, til sånne futjendar, hver tykkare kan se med sekan og i nekrare misgjer. Men det var tøgt, ungen kunde, ungen torte, til her hver ungen misgjer å seta fingren av. Jeg ikkje en gang tåra sagt såleis vi munne allar nærmast. Men han som ikkje visste om synd, gjør det god til synd okkara vekna. Ja, du har det rett. God gjør det Jesus til alt det som God heter. Til alt det og til å gjøre og ikke gjøre. Til alt det som en høylaver og rattviser God nøyest at venda seg mot i vrøye. Til all nøyet for skriftene få sagt at Jesus døye for okkara skuld. Såla som Jesus sjálfur alla denne pøyga fram av krossen, pøyga alla apostlaner atra krossen, til å være allnøyet at Jesus døye, til han døye for okkara skuld, og i okkara sted, og i stedet for okkon, ja, han døye okkara deia. For jeg vet skulle slippe undan, for jeg vet skulle slippe livet. Ja, God gjør det enta Jesus til synd. Ta han hekka krossen hon, var öll heimsens synd sauna og i hansara persone. Øysni allar munar og tøynar birar leu av hansara heron. Han som ikkje visste om synd, var gjørdur til åkt vi syndina. Og tog fekk han til viffer han fekk, fra en høylav om gode. Vi skiljer ikkje etta mysteriet. Og tog måtte han råpa av krossen om, god moin, kvui først to fra mer. Av ötlun god, kvui først to fra mer. Det er rattvisa refsingen for moin og tøyna synd, at god fyr fra okkom. Men han får fra Jesus for at han ångan til skal færa fra okkom. Evast du om synden så alvarsom, hekkud av krossen her moin og tøyn synd fær så inn ratta døm. Vi skiljer ikke døpnar av Jesus, men vi kunne sutja det og asana det. Han som ikkje visste om synd, gjør det han til synd okkara vekna, for at vi skulle være Guds rattvis i honom. Ja, du har det rett. Jeg og du som kjenner alt til synd, skulle være at han Vi skulle ikke selv gjøre det, han gjør okkon til det, til sånne ekne rattvis i Jesus. Ikke bare rattvis i Guds eie, nei, vi Guds rattvis i Kristi, nettopp som vi her og nå. Just som du her og nå. Så størst talar Bibelen om hva Jesus gjør det for meg og til, vi som syndare, om vi så vilja virkjenne det eller ikke. Og medan vi spekulerer på om det så at vi syndare eller ikke, om det så alvarslet eller ikke, kunne vi bare asanna at God hever fullført hetta frelseverskje, vekna okkara synd. Men likelen nettopp at vi kjenner okkar verlige støv og såleis som Bibelen lyser henne, og kasta okkar Jesu armar, festa mot alit av Jesus og hans fullgjørda frelseversk,
hans er fullkomna bjargingar attack. Så det som vi kunne egla det, og i mer havn til dømes. Jeg vet asan at det nå mykje for god, og tog østene nå mykje for meg. At jeg som sjálfur ikke kan få fri og leve god, feita givet. Faie fri vi god. Tog god hever sjálfur finnje mer fri og leve, vi ser, og i tjøknon Jesus. Jesus frelsaren som god sendte, frelsaren fra synd, frelsaren fire syndarar, ja bæra fire syndarar. Som hetta kjente årende sier, du som freden meg forkunner, du en frelser, jeg en synner, du med ammen, jeg med bønn, du med nåden, jeg med skammen, akk hvor vi to passer sammen, du Guds salvede, Guds sønn. Og så måtte enda noen. Ein bønte 80 gamla son. Sonen var ekvelig ahover og i tog nutja og flotta traktoren. Men papen hei givet honom grøy på til hun nester ikke traktor. Men ein dag foreldrene var ferdig at ørende måtte han lyka. Han tendra i motoren og rente traktoren bort inn i vetsjen. Sjálfur slapp han snikkaleiser, men traktoren fikk stauranskea. Og da foreldrene kom atter, røyner hessen hjertskipte lille drongeren gjør det godt atter. Og han sier ved papan, pappa, du kan få alla pengene i spærebussene til mer. Jeg gjør traktoren atter vi. Da sier papen neka som drongeren omkant glemte. Han sier, sett henne knæ, sier sonen min, hette ikke en spurning om endergjald, men om forsøvning. Hette ikke en spurning om endergjald, men om forsøvning. Her rakk ungen spærebussa, men det var en annan måte at løysa trobeløyka. Forsøvning, sottar gjer. Og kanskje vi foreldre kjenner det samme at ha bøten okkara, brød okkara alit. Vi hugsa okkon at en son eller døtter utan løyve teker en 100 sel ur mappen til mer. Det er ikke 100 selen som er største trobeløyken. Det er som poiner til alidesbrot. Og så løser oss middelen okkon og god. Okkon tar var fri vi god, til vi tar synda. Men vi vekner ikke at ratta virskiftene vi god oppfatter. Alle okkara rønder å vinna Guds velvild. Vi gåen gjeron. Vi er drøyna at halda seg fra tog vi skulle halda okkom fra. Vi er drøyna at liva godelige. Vi er lese og bya og genge kyrkja og møte og så framvis. Alt dette er bare rokna som smager spergrysar. Men gledebåskapen er at god vil sottar gjer. Og at han sjálfur fikk fri og lea Arne vid var fødd. Ikke vi si okkon hvordan vi skulle klintre opp til hans herra, men vi at han sjálfur kom til okkara og gjøknon sånn som Jesus Kristus, som gav sitt liv for meg og til. God er ikke ahover og i okkara spærebusson, for han var bare 8 og mykje, og til vær no mykje. At elska i soner hans herra offre seg sjálvan fyrir okkon, for at vinna okkon fri vi god. Og han som lyder av hetta, lyder av sonen, lyder av god. Gjeve god ratt. Firegjeving er alltid avkjebes, annars er det ikke firegjeving, men bare fire mottakaren. Fire god som firegjever kostar det alt, som egna son. Men så vars til òsne at synden er tidsin borster, òsne i öll tøyn og moin synd. Frelsa, bjarging er finnst til levea, og hvert han som fester sitt alle da Jesus er frelster, er bjargavur, er finnst på land. Hvert han som fester sitt alle da Jesus, hvert han som vender fra sånne gamla løyve og kastar seg i Jesu armar. Hevur Jesus nakran týdning, nu talan synd og frelsu er avoldað. Fyrir meg hevur Jesus allan týdning. Ikke så at de hugser om han alla tøyna. Etla er jeg bedre menneske enn ånder.
Eller elsker at genga møte i kyrkje og høyre og lese om han, tilfellet mengan tungt. Men jeg vet at hevast mengt, og i munnen lov vi ikke som det øyre vera. Så som mennesker tjøkken allar tøyer hava asanna. Så øy er en frelsara fra synd. Ein som bjarga mer fra munnen allar størsta trobeløyga. Og til Jesus Kristus frelsar i heimsins. Og han kan øysne vera tøyn frelsare, om to av en ærlig hjärsta ber han om det. God gjev vi okkon for en anstøkken nøye til det. Lat okkon bia saman. Gau Jesus, takk fyrir at du fullgjørte frelseverskje. At du gav til lov for okkon, for jeg gjev okkon av et lov kjøtt her. Og vi ber deg om gjer hesa frelse og tøyna ståra fyrir okkon. Gjer du okkara lov, okkara avmåløyga alvarsama fyrir okkon. Og nøy og frelse og tøyna oppa til større. Jeg vil feste okkara alle da til og kvønda og med over kunne feknast og hese ståre nøy tøyna. Prøys over til navn Jesus. Amen. Ja, vi sungo Jesus alene til fryan kan gjera fra tøynun syndun til stadrørst ui. Og til akkurat dette som Øssur hever greit okkur så vel fra, at Jesus hever allan tøydning. Eisne som vi halda at talan om synd og frelsu er avoldað. Vi får nu reise okkur og syndja nummer 31. Og veldes god er undrande maskoa. Nummer 31 og vi dreisast. Fra
Nu vi så kommet til enden av dette kvöldet. Jeg hadde det vært virkelig godt at sitte her i kvöld, og anden har virkelig virka. Annars, stora takk for det til kåret. Takk for deilig sang, deilig at de kom, og enda for takk Øssur for i kvöld. Vi sutjas atter i morgen. Og vånande sutjas vid negv av okkon atter i morgen. Vånande i ødel og bjau i ankron vittikon. Og nu skal jeg bare lese 2 ørende opp ur salmen, og han vil be sammen. Kanna meg god og kjenn mot hjärsta. Ransaga meg og kjenn mine hoksan. Vita om jeg genge og glætonar vegi, og lei meg hin evige vegin. Gå Jesus, vi takkar der fire, tog et heilige år til okkon i kvöld. Takk fire at du ikke erst avoldað, at du erst enn hin samme livande og sanne god, at du erst veveren, sannleiken og livet, det som vi har holdt okkon til her i livet. Det som vi vita en billett til et evige livet sammen med her. Gå Jesus, vi ber deg om at du måtte hjelpe okkon, at vi tar en støv, og at vi holder fast i her. Vi ber deg om at du måtte leie okkon, være vi okkon i ødel. Her så ledger vi okkon ødel såmål, kan einsagan inn her, og eisen teg som i kvöld ikke kunne være sammen vi okkon, og i togene henter. Fylg okkon heim, og sikna nottna fyrir okkon. Vi ledger eisen teg som vi vita sjuk og i togene henter. Vi to taimon nær, gjør dem å styrke fra her, og vi ber deg om, Herre, at hetta gjørlet, så grøt jo teg. Men feir, vi ber deg om at teg må finne styrke og vogn og trøst og i tær, Herre. Gå Jesus, så legger vi alt ut av bøn som du lærte i okkon. Feir var, du som erst i himmelen. Heilagt være navnet tutt, kommer rujtje tutt. Være vilje tuinn som i himmelen, så a gjør. Gjev okkon i dag, okkara dagliga brei, og fyre gjev okkon synder okkara, så som vi eisene fyre gjev at heimon i måte okkon synda. Lei okkon ikkje i frestingar, men frels okkon fra til ytla, tog at tutt rujtje, valde og heiren, og allar ever. Amen.